husker i går, og vi hadde mange games, og det var det siste gamet, og det var skikkelig nice, ikke sant? Det det, ikke sant? Alle var jævlig dårlig, bortsett fra ett game som var dritbra, ikke sant? Så jeg må vente på det ene gjør. Det det. Har vi skuter her? Ja. Alla. Han satt der. Du har 3-4 stykker der, mann! Har du? Jeg har egentlig puttet på en ting. Men... Det tar vel... Det må ta en low break. Åh, hvis jeg hadde droppet den nå. Der jeg, mann. Lange, mann. Amstønn. Oh my god. You ain't taking D on my watch. No! Jeg kan bare drive og dodge og weeby i gresset, ja. Eller bushen. The knife silent killer. Egentlig change point. Åh, det drept oss. Åh, jeg føler at jeg aldri kommer frem til der jeg vil. Åh, han så meg. Jeg hitmarket noen på det. Så drepte jeg en på det. Jeg er jo så dritt der. Mathias! Ja, jeg må gå... XM min. Han var ved siden av tårnet. Nei, jeg har ikke kommet opp det dårlig en gang. No way, han traff meg. Og så skippet jeg killcam. Det skulle jeg likt å sette, altså. No, han så jeg ikke inn i hjørnet. I faen, det der er brutalt sted å ligge på, ass. Ja. Ja, men jeg føler meg så... Jeg vet ikke hvor gutta er, mann! De gutta er jo svettene sine, det kommer! Åh... De sto jo på mer snåle, så senere aldri har tenkt på å sitte engang. Throwing jeg har jo ikke i med det gamet her, heller! Så klarer jeg faen ikke å slide mitt nå. Jeg suck meg, mann. Nå er jeg liksom død av en blæv meg der. Etter jeg ble jaget i 10 år. Double kill. Oh, den var verst. Jeg tatt.
voice, nei, på den mappen andre, tror du det han som lagde det, som voice... Ja, jeg vil tippe mest sannsynlig, men jeg ikke sikker. Jeg vil faktisk kjøpe det, ja. Jeg vet hva som skjedde I sted, man. Hva skjedde? Jeg fikk 4 statere, men når jeg skjøyt begge så sykt fort, så stod det 3-tallet over 4-tallet. Åh, ja. Det skjedde noen ganger når vi spilte, da. Åh, shit. Så jeg var egentlig ganske god. Jeg var på vei. Tror du det? Ja, tenk det, ja. Tenk det, altså. No! Jeg var rett bak ham. No! Jeg kunne fått mer. Jeg tror 90% artillery her, da. Stønt meg inn oppe midten her, tror jeg. Artillery kills, det skjønner jeg ikke, mann. Det jo 100 stykker som I midten her. Åh, jeg kunne fått triple kill. Men de hadde centringen på det. No. Jeg ser her, se her. Hva dette, bro? Det var akkurat sånn grenade jeg gjorde på dem. Frag. Faen, den dritt sjokk, ass. No, han kom der. Jeg fikk fury kill. Ja, men det jo ikke... Du ser faktisk 2% av kroppen hans. Og han kan se ikke 90% av meg. Fy faen, det så dårlig. Åh, det så jævlig. Jeg gidder ikke mer, ass. Det var så sykt. Der kom du med knifeen din, da. Ja. Han kom bak. Så spawn flipper. Jeg synes det som faen meg gjør noe. Ja, du vurderer å joine deg snart, liksom, hvis du vil prøve det andre cheesecube-mappet, liksom. Ja, vi kan godt gjøre det.
men da må jeg ta jeg prøver en gang til, og så hvis det går jævlig bra, så kan jeg gå på en del. Før du selv dør, så har jeg tatt her for oss. Og fortere holdt med brev. For the fact at jeg kom på fjerde plass på laget vårt med positiv kode, og jeg gikk en iPhone.